Velkommen til Sønnsilkslaget. Hva skjer når fire youtubere samles på en hytte inne i skogen, hvor de skal bo, spise og konkurrere om hverandre? Perfekt, Hanna! Youtuberne vil bli satt på prøve i fire ulike oppgaver, og kun ett lag kan komme ut seirende. Altså, au! Så ellers, ja. Hvordan går det? Hva gjorde dere, Helga? Jeg har aldri vært så i ett med naturen. Ikke takk i betegnet! Ikke si det er mygg! Skommer i skogen min, liksom. Dette har jeg alltid hatt lyst til å gjøre. Oi! Ansett aldri noen av oss som bankkjennere. Nei! Jeg har ikke noe svar! Oi! Jeg trodde ikke hun drev å hoppe sånn. Skal jeg tråkke på skoene dine, som mamma gjorde en gang mot regnsmark? Vi klarte det.